Langt, langt borte, mye lenger enn du tror. Der er det teletøbbene bor. En. En. To. To. Tre. Tre. Og fire. Fire. Teletøbbene. Tid for teletøbbene. Tid for teletøbbene. Tid for teletøbbene. Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy. Dipsy. La la. La la. Po. Teletubby. Teletubby. Si hallo. Hallo. Tinky Winky. Dipsy. La la. Ho. Teletubby. Teletubby. Hvor ble det av teletøbbene? Dinky, vinky, dinky. Er det tid for tøbbikake? Å ja! Ja! Tøbbikake! Nå blir det tøbbikake! Ja! Oh.
Tinky Winky, Tipsy, Lala, Tom. No, do you want to do some more? No. Det alt verktøy til Tom. Right, time to get ready. I'm not ready. No, it's a creamer. Can you put the pump? How? Nå skal de pumpe. Up and down. Det ikke lett med sykkel. Are you alright? Okay now? Up and down. Keep going. What, is it done? Hard. It's hard? Yeah. Is it blown up? Yeah. Go and turn the bike over. Pappa har stor sykkel. 3, 7, 8, 9, 4. Og den der vi. Hei, pappa! Nå sveiver den rundt. In the big nose. Okay, now? Den er bare over now. Og det synes det. But up! Look, man, here's the trailer. Der tilhengeren. Open it. His wheel. His flag. Flag. Right, ready? No, we're not ready yet. Me. Run. Me. Nå skal de på sykkeltur. Tillingen. Okay, should we fasten you up? No, don't you get away. Vroom. Hallo,
mot ham. Tom liker å sykle. Der er pappaen til Tom. Der er alt verktøy til Tom. Hammer. Og tang. Og den som løp. Right, time to get ready. I'm not ready. Can you put the pump? How? I'll do it on. I'll do it. Can you pump? Nå skal de pumpe. Up and down. Det er ikke lett med sykkel. Are you alright? Okay, now. Up and down. Keep going. Is it done? Hard. It's hard? Yeah. Is it blown up? Yeah. Go turn the bike over. Pappaen har stor sykkel. 2, 3, 7, 8, 9, 4. Og den der vi. Hei, pappa! Så sveiver den rundt. Brum! Den er blitt mjort. Ok, nå? Den er bare over nå. Og det synes det. But up! Look, Ned, here's the trailer. Der er tilhengeren. Open it. His wheel. Flagg. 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 Right, ready? No. We're not ready yet. Me. Nå skal de på sykkeltur. Tillingen. Okay, should we fasten you up? En dag dukket noe opp i Teletubbyland. Det var et flagg. Et flagg. Po bestemte seg for å vifte med flagget.
1, 2, 3. Flagg, flagg, flagg. Po viftet med flagget. Flagg. Flagg, flagg, flagg. Flagg, flagg, flagg. Flagg, flagg, flagg. Hva er det? Hva er det? Flagg, flagg, flagg. Po! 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 Hallo, Tinky Winky! Hva er det? Hva sa? Hva er det? Et flagg. Flagg. Et flagg. Et flagg. Et flagg. Flagg. Po og Tinky Winky marsjerte med flagget over åsen. Over åsen! Flagg, flagg, flagg. Po og Tinky Winky marsjerte med flagget mellom trærne. Mellom trærne! Flagg, flagg, flagg. Flagg, flagg, flagg. Flagg, flagg, flagg. Po og Tinky Winky marsjerte med flagget forbi Dipsy og Lala. Po og Tinky Winky marsjerte med flagget inn i huset. Kom igjen. Flagg, flagg, flagg. Flagg, flagg, flagg. Dipsy og Lala visste ikke hvor Po og Tinky Winky var blitt av. Hvor er Po og Tinky Winky blitt av? Hvor er Po og Tinky Winky blitt av? Hvor er Po og Tinky Winky blitt av? Se! Ja! Der er flagget! Og så forsvant flagget. Oh.
Takk for i tøbb i dag! Takk for i tøbb i dag! Takk for i tøbb i dag! Å nei! Nei, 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 nei! Ha det, Tinky Winky! Ha det! Ha det, Dipsy! Ha det! Ha det, Lala! Ha det! Ha det, Po! Nei. Nei. Ha det, Tinky Winky. Ha det. Ha det, Dipsy. Ha det. Ha det, Lala. Ha det. Ha det, Po. Ha det. Sola går ned, og det er blitt kveld, og teletøbbiene tar farvel. Ha det!